Jonas Lie, Bylja. Hos et par gamle skipperfolk ute ved havet var det en ung gutt som var kommet inn med et strandet fartøy. Ingen visste hva land han var fra, men med den voksne alder ble han så hev og gjev i vesen og vekst, blek og brennende i øynene, og underlig vakker at alle skjønte at han var av noe slags fornemt folk med høyt sinn. Helst lå han ute på nesset og så utover havet, det hvite og landløse som vugget dønning bak dønning og topp bak topp.